Få se de 14 siste kjørerne fra toppen, forhåpentligvis. Andreas Schiffrer ligger på en delt 13. plass med Peter Rehak. Var vel ikke helt fornøyd med sin første omgang, men en meget farlig kar. Det skiller bare halvsekundet fram til tredjeplassen. Så Schiffer var faktisk litt uheldig med starten sin. Han vippa ut pinnen et tiendedel før han hadde trengt å gjøre det. Og har tapt hele forspranget sitt til Pepi Strobel. Ligger litt inn her nå, sliter litt. Pepi Strobel foran Patrick Gjerbin og Franco Cavenga, altså i det Andreas Schiffer er i ferd med å nærme seg Hausberg-kanten. Og 1.51,07 på Pepi Strobel, og Schiffer har nøyaktig samme avstand som han hadde på forrige. Og da må avslutningen sitte. Litt passiv her nå, men... Og blir dratt veldig langt ned i det hoppet der vi så Maier falle. Det er altså kjempesterk Andreas Schiffer. Det spørs allikevel om dette holder mot lagkamerat Pepi Strobel. Lander på 2.12. 2.15,64 er det han kjemper mot. Det greier han ikke. Neida, han er... 7/10 sekund bak. Er det lyset? Det kan vi nok ta som en del av forklaringen. I tillegg så kjørte ikke Schiffer noe optimalt løp generelt sett, og spesielt da i skråkjøringen. Ja, misfornøyd nå Andreas Schiffer. Det er ett utforrenn igjen før VM i Wales. Det går her i Kitzbühel i morgen. Da må det meste sitte. Peter Rehak, gammel utforkjører som er tilbake i verdenstoppen, har kommet inn som, med en fri plass. Var tredjemann i Europacupen utfor i fjor. Og kjører derfor alle verdenscuprennene og tatt poeng i samtlige i år. Og til passeringen er slik, så har han fremdeles en klar ledelse til Pepi Strobel. Må nesten registrere dette som en liten overraskelse. Kjørte den venstre svingen veldig godt. Dratt veldig langt ut inn i Leichenschoss, men kjører rent skjær og taper ikke så mye på det. Var 12. mann i Bormio, det er hans beste plassering i år, Peter Rehak, som jo var veldig god på begynnelsen av 90-tallet. For en del skader satte punktum for hans karriere, og omtrent like stor fart som Pepi Strobel på mellompartiet. Hopper veldig langt over Hausberg-kanten, men kommer fint inn i skråkjøringen. Hvordan greier den høyden her, Lars? Ja, han blir dratt litt ned, men han holder seg oppe. Og stor jubel her nede for Peter Rehak og hans comeback her i Kitzbühel. Fremdeles kjemper han mot Pepi Strobel. Greier det vel ikke, men det er nært. Det er nært. Det er ikke mer enn 14 bak. Og Patrick Gjerbin fremdeles på en fin annenplass. Veldig sterk annenomgang av Gjerbin der. Han er fortsatt den som har bestetid i annenomgang også. Skal vi se på Fritz Strobel som nestemann. Mann som vant Kitzbühel-rennet for 2 år siden. Her står han. Har en ledelse på ca. 1/4 sekund som vi ser til venstre. Men bare 12. plass etter første omgang. Helt sikkert ikke fornøyd med det, Fritz Strobel, og staker seg godt ut fra start her nå. Det viktigste ned Altersneise der er å prøve å svelge klumpene så godt som mulig. Han kjørte ut i 2 renn i år, Fritz Strobel, i verdenscupen, i de første rennene i Val Gardena og i Wengen forrige helg, men her har han økt avstand til Pepi Strobel. Han ble dratt litt langt ned fra sideland og måtte svinge veldig mye venstre før inngangen til Leichenschoss. Det er mann som har vært i det øverste favorittsjiktet, både i VM i 1997 og i OL i fjor, som ikke har fått det til i mesterskapet. Samme avstand til Pepi Strobel som på forrige passering, og så spørs det på avslutningen. Pepi, som vi vet, hadde en veldig god avslutning. Det ser Strobel Fritz ut til å ha også. Det kan bli 2 Strobel på toppen av lista når Fritz er i mål. En relativt høy hastighet er det, 127 km/t. Og Fritz Strobel inn til ledelse her i Kitzbühel. 2.15,27. Samme avslutning som Pepi. Og 2 ganger Strobel øverst.
Også raskest I den andre omgangen cirka tiendelen raskere enn Patrick Gjerbyen. Men hvor lenge var Adam I paradis? Det kan bli en bitteliten stund til. Fredrik Nyberg var jo en stor overraskelse I første omgang med sin 11. plass. Og se ledelsen på tre fattige små hundredels sekund I forhold til Strobel. Det hans andre utfor konkurranse I år. Han ble nummer 25 I Vengen, Fredrik. Men så fornøyd med situasjonen I Storslalom nå, at han gjerne vil kjøre en del konkurranse på ski før VM. Og han kan kjøre ut for Fredrik, selv om han har tapt mye på toppen. Fredrik var veldig godt fornøyd med førsteomgangen sin. Han har all grunn til det. Kjører fortsatt bra på ski her nå, men han må nok ha en vanvittig god avslutning for å matche Fritz Strobel her I dag. Han mangler jo selvfølgelig utfor følelsen siden han har stått over de fleste verdenscuprenn I år, svensken. Men til passering så han bare 26 bak, altså han det. Han har tatt inn på Fritz Strobel på mellomstrekket. Det spørs da når han kommer inn I skyggen her og det begynner å slå om manglende utfortrening gjør utslag. Det veldig bra kjøring av Nyberg her nå. Ja, går høyt og fint rundt den siste høyre svingen her slik. 125 km I timen på Fredrik Nyberg. Kjemper mot Fritz Strobel, men greide vel ikke. Nei, men allikevel en femteplass. Vi har svenske utforkjørere på tredje og femte I øyeblikket. Så han holdt seg veldig høyt og fint bortover skråkjøringen, men han var litt sen med å slippe seg ned, og dermed så får han ikke utnyttet den fordelen han har av å ligge høyt. Det var likevel at Fred veldig fornøyd med dagens utfordkonkurranse her I Kitzbühel. Skal vi se nærmere på Antoine Deneriada, 22-åringen, som har slått igjennom I utfor I år. Mangler vel litt på den desiderte toppen, men første omgangen var en ny bekreftelse på talentet til den unge franskmannen. Han hadde en veldig god start I stad, faktisk best av samtlige. Han tapte derimot en del til Lasse og Kjetil fra første mellomtid og nedover. Han var cirka tiendelen foran Strobel ut fra start og har økt med et hundredel til første passering. Bra tendens igjen altså på Deneria. Kjører veldig bra på ski her nå, Deneria. Fordeler trykket på begge skiene. Har det lille ekstra trykket på ytterskien som gjør at han får det til å sitte på isen. Så det hyggelig at franskmennene får frem nye unge igjen når laget har vært så plaget av skader som de har. Har tapt forspranget sitt nå da. Han kjørte litt for rundt faktisk inn på Oberhausberg. Svingte litt mer enn det han trengte der, og da det koster tid. Og da holder det normalt ikke mot avslutningen til Fritz Strobel, som var like kjapp som navnebror Josef. Ikke rast nok, nei, inne på 2.16.13 og raser ned til 10. plass. Han klarte seg greit I skråkjøringen, han ble stående litt passiv og jobbet litt imot kreftene, som vi sier, og dermed så taper han tid. Ja, det skjer store forandringer I annen omgang, det skal vi også huske på når vi har fire nordmenn igjen her. Ikke minst to av dem veldig unge og relativt uerfarne I toppsammenheng. Christian Gedina derimot jo en rev I utfor. Han har 10 verdenscupseire I denne disiplinen. Den første tok han I 1990. Den siste tok han her I Kitzbühel I fjor. Det vil si det gjorde han ikke, for han vant også Valgardena I år. Det har vært en veldig ujevn sesong på italieneren. Se nå hvordan han klarer denne veldig avgjørende svingen. Ja. Kjører den bedre enn han gjorde I stad. Han gjør det, men han har tapt til Fritz Strobel. Kommer litt på hakk på I inngangen til Leichenschuss der, og kommer veldig langt ut. Og her kjørte Fritz veldig bra, like bra som Pepi. De hadde samme tid på mellomstrekket. Og Christian Gedina til passering. Og han fremdeles foran. Han har økt bittelite grann til Fritz Strobel. Så Gedina kjørte disse, oi, oi, kom bako der. Det skal vi si, han kjørte veldig godt disse svingene rett før mellomtid der. Kjører bra her også, selv om han blir dratt litt langt ned. Ja, en rekke små uregelmessigheter altså
I målskjortsen, men høy hastighet på italieneren. Greier han tiden til Fritz Strobel da? Tror ikke det. Ja, presser på. Ja, det så vidt. Det 2/10 sekund bak inn på en annen plass. Han nok misfornøyd med slåkjøringen. Helt klart. Ser vi det? Nesten litt som Herman Meyer der. Han redder seg inn. Lasse hadde også problemer. Nydelig hopping av Gedina. Vi legger merke til hvordan han legger overkroppen framover for å fange minst mulig luft. Så en foreløpig liste. Fritz Strobel, 2/10 foran Christian Gedina. Så har vi Josef Strobel på tredje, Patrick Gjerbyen på fjerde. Og Fredrik Nyberg på en foreløpig sjetteplass foran en rekke sterke utfornavn. Andreas Schiffer bare nummer 13, men også bare drøye sekunder bak. Så venter vi på Audun Grønvold som neste mann utfor. Det blir veldig spennende å se hva Audun kan klare her. Han har fortsatt litt grann vondt bak i leggen etter det nevnte fall i Valgardena, som har gjort at han ikke har kjørt noe utfor siden det. Utrolig sterkt å komme tilbake med den første gang han hadde her i dag når han ikke har kjørt utfor på over en måned. Audun Grønvold altså bare 22 år gammel. Har jo vært med i flere sesonger allerede i verdenscupen. Debuterte i Val d'Isère for litt over 2 år siden. Var med i Sestriere-VM og kjørte meget bra. I år så har han en femteplass fra Val d'Isère i det første rennet og en 11. plass fra Valgardena i det første rennet, og så falt han da i det andre. Og har ikke kjørt verdenscup etter det, men han har kjørt Europacup. Kjørte Europacup på Fisren, da stort sett storslalom, og det ser ut til å ha gjort han godt. Har kjørt veldig fint på ski her nede hele uken. Og så er Audun Grønvold klar. Vi så han har en ledelse på 0,12 sekund på Fritz Strobel. Staker seg fint ut der oppe. Kjørte glimrende på toppen i stad. Sett du har kommet godt i gang nå også, Audun. Stem på den første mellomtiden til unggutten fra Vang. 1,26,31. Ja, han 0,07 sekund foran. Tapte bitte lite grann, men det skulle da også bare mangle. Det står veldig stabilt og fint på skiene her. Tidlig inn i hockey, Leikin Kjos. Det skygge absolutt hele veien her på toppen som vi ser. Og så han relativt tidlig ved den porten. Fritz Strobel 1,50,70. Og Audun Grønvold 1,50,32. Han har økt! Nydelig kjøring av Audun her. Det så kontrollert og fint av en unggutt på bare 22 år, så må han være forsiktig. Ja, veldig bra Grønvold her nå. Utrolig bra kjøring. Han inne i hockey i skråkjøringen. Ja, tok seg glimrende inn, og så det bare avslutningen igjen. Må du stå på, Audun. 127,5 km i timen. Vi skal inn til ledelsen, ja. Audun Grønvold fra Vang i Hedmark. 2,14, 2,15, 18. Han har tiendelen foran. Utrolig bra! Det herlig å se Audun når han kjører sånn på ski. Til tross for at han tapte litt grann nede, så det ingenting vi bryr oss om nå. Du verden hvor fint det også å få fram unge gutta bak. Lasse og Kjetil, så vet de at de ikke alene. Hørte du det, Lasse? Vi ser han hadde litt grann problemer inngangen til skråkjøringen her. Først litt frampå, og så blir kastet litt bakpå. Ser ikke alle disse småslagene som forstyrrer han der. Må bare tørre å slippe på. Ser vi Lasse Kjus følge med på kjøringen til Grønvold. Så Jørge Grønfelder som har hatt problemer med smerter i leggen, vel, det ikke det? Ja, stemmer. Han kjører faktisk med lokalbedøvelse i leggen her i dag. Men har kjørt en veldig fin førsteomgang, sveitseren, og tiendelen foran Audun på toppen. Det var 8, nå det 9. Han skal få litt å verdt å bryne seg på dette mellompartiet, tenker jeg. Audun kjørte utrolig bra her. Her kommer Grønfelder veldig langt ut. Det trenger ikke å bety så veldig mye. Det kan bare tyde på høy hastighet. Var altså fjerde mann i tidsspillsprinten i fjor, Jørg Grønfeld. Også han tidlig til den portpasseringen. Og til passering så han tiendelen etter. Da tviler jeg.
si at Grünfelder må ha en avslutning à la Strobel for å hamle opp med Grønvold her I dag. Og det får han ikke. Han sliter her I skråkjøringen med å kjøre opp for å rekke porten. Ja, Grønvold har nest beste tid I annen omgang til nå. Ikke så stor hastighet på Jørg Grünfelder. Han bak. Ja, vi får se. 2.14, 2.15. Ja, han bak. 2.15.50. Han tre tiendels sekund bak. Her går det på marginer. Det likevel at Grünfelder veldig godt fornøyd med dagens innsats. Helt klart, han har slitt med å komme I gang med sesongen sin og trengte en plassering her I dag. Så et lite glemt av Øvdun Grønvold nede, og her Lasse Kjus oppe. Det skiller så mye som 69 hundredels sekund mellom Lasse og Øvdun. Det skiller 8 mellom Kenneth Sivertsen og Øvdun. Kenneth som virkelig har fått sving på treningskjøringen her I Kitzbühel, og som ligger på en sjetteplass etter første omgang. Ser veldig bestemt ut her nå, Kenneth. Han har sikkert fått med seg at Audun har gjort det bra, og da gir det han en ekstra selvtillit også. Og det en vi ønsker lykke til, så det Kenneth som har vært med I mange år, som har hatt en god del motgang. Oi, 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 nesten ut I nettet der. Mister litt trykk I midt I svingen. Ser at han kjører med Europacup-drakt, slik som Audun Grønvold gjorde. Han har økt til første mellomtid, og vi ser da hva den missen gjorde. Det altså så jevnt at man kan ikke tillate seg noen ting. Jeg tror han var veldig tidlig til passering der, Kenneth Sivertsen. Der kommer han. Ja, to tiendels sekund bak, han det. Kenneth pleier å avslutte her litt sterkere enn det Audun gjør, så vi får se om vi kan få to nordmenn I teten her nå. Ja, kjemper voldsomt I skråkjøringen sin. Går veldig høyt, Kenneth Sivertsen. Ja, det utrolig bra skråkjøringen. Du spørs hvor mye han måtte holde igjen I begynnelsen der for å se på hastigheten. Ja, se på hastigheten. Nesten 130 km I timen. Skal vi få to nordmenn I teten da? Det tror jeg. Ja, Kenneth Sivertsen mot målet inne på 2.15, 31, en tredjeplass. Utrolig bra. Og likevel, vi har sikret både Audun Grønvold og Kenneth Sivertsen inneblant de 7 beste her I dag. Vi ser Kenneth fornøyd med det her. Det var... Skikkelig sterkt. Han var på vei til å gå bakpå og falle I skråkjøringen, men jobbet seg frem igjen, og så vi han hadde dagens høyeste hastighet I bunn og målhengen. Ja, dette utrolig gledelig. Kenneth Sivertsen, som ble diskvalifisert I vengen, kjørte utenfor løypen på toppen. Og så han tilbake I slag. Følger fjorårsvinner her I sprinten, Didier Kusch fra Schweiz, som også har vist veldig fin formstigning. Det var nesten litt ergelig med Kenneth. Det var 400 deler fra å bli dobbelt norsk. Det var det. Det var altså Fritz Strobel som fremdeles ligger på en annen plass da, bak Øvdun. Og Kusch bak Øvdun også. Og da spørs det for Øvdun fra første mellomtid og ned. Har kjørt gnistrende like fort som Fritz Strobel. Da ser vi det lista til venstre. Grønvold, Strobel, Sivertsen, Gedina. Har det skjedd noen gang tidligere at Norge har hatt 4 blant de 7-80 utforferrer? De hadde jo et veldig sterkt utforlag på begynnelsen av 90-tallet med Jan Einar Thorsen, Lasse Arnesen, Atle Skårdal, Lasse Kjus og Kjetil André Aamodt. Men dette må være noe av den beste laginnsatsen som vi har opplevd. Det vil si at Kusch har problemer. Har ingen sjans mot de to nordmennene etter de problemene han hadde. 2.15.18 vil stå seg når Sveitseren I mål. Inn på en fjerdeplass, ja. Bak Kenneth Sivertsen foran Christian Gedina. Men også han fornøyd. Nå imponerende å se hvordan Grønvold og Sivertsen taklet det. Og for første gang I en sprint ut for å være blant de 10 beste I første omgang og kjøre minst like bra I andre. Og gjenstår 4 kjørere. Det verdensmesteren fra 1997 som skal først til pers. Bruno Kernen fra Schweiz. Han var 7. Mann I Bormio, ellers har han ikke vært blant de 10 beste I år. Men også ting I hans kjøring tyder på at han på full fart fremover. Skal sammenligne med Øvdun selvfølgelig. Et 26-24 har Øvdun Grønvold til første passering, og Kernen 26 foran. Det betyr at han har økt så vidt det til nordmannen, men det herfra ned det gjelder.
Hadde bitt litt grann problemer ut av seilandsvingen, samme i Leikinsjås. Det glipper litt fra yttersiden, så vi ser det sprutet litt sne. Han jager på her Kernen, jeg tror det går fort. Det går fort, men går det fort nok mot Øyvind Grønvold? Jeg tror faktisk ikke det. Han bak, skjønner du. Han to hundredels sekund bak Øyvind Grønvold, og da må han prestere det helt utrolig i skråkjøringen. Hedrik han slipper unna problemene. Ja, han blir dratt litt grann ned, men klarer å, og han slipper seg litt for sent ned faktisk der, så han kunne fått med seg enda mer fart. Han har høy hastighet allikevel, 129,1 km i timen. Det kan bli sveitsisk ledelse når Bruno Kennen i mål. Det gjør det. Det gjør det med 900 sekund. Bruno Kernen til topps i sin beste konkurranse hittil i år. Det faktisk hans beste på to år, vil jeg si. Veldig sterk kjøring av Kernen der. Vi så han hadde 129 km i timen i bunnen av målinget, til tross for at han ikke tok ut alt over hengkanten. Men vi er i hvert fall sikret en nordmann på pallen, selv om både Lasse og Kjetil skulle mislykkes. For det kun én utlending igjen, en ikke-nordmann igjen, og det Werner Franz fra Østerrike. Meget rutinert utforkjører, meget stabil, vært blant de fem beste fire ganger i år. Får vi se da om han skal redde østerrikernes ære her. Det vil i så fall bli utrolig populært. Se hvor kompakt og fint han står her. Han bak Bruno Kernen, og han ikke langt foran Audun Grønvold. Får med seg veldig bra fart ut av seilene her. Og så her det skal gjøres for Werner Franz da. Nå det mye som hviler på dine skuldre. Da ca. 1,45 i denne porten akkurat her, og han bak, tror jeg, faktisk. Vi får se ved neste passering. Han på 1,50,02, han 3 tiendels sekund foran. Så det var en litt synsbedrag. Han svinger litt for lite over Hausberg-kanten. Ja, likevel så forspranget på så mye at det bør kunne holde for Werner Franz fra Weissbriach. Da blir det en plass på pallen for Østerriken. Lander på 2.11 og vel først i mål. Han ikke det? Jo da, 2.14.59. Meget sterk avslutning av Werner Franz fra Østerrike. Og da har han gjort jobben sin. Veldig sterk skråkjøring der vi ser hvor flink han til å holde hendene foran kroppen. Søke fram og ned hele veien. Og akkurat det trykket på skiene som skal til for å la være å rase ned i nettet. Werner Franz leder foran Bruno Kernen og Audun Grønvold. Vi har Fritz Strobel på fjerde, Kenneth Sivertsen på en femteplass. Og Kjetil André Aamodt med et kvart sekunds ledelse til Franz. Ut fra start i gang. Veldig bra start av Kjetil her, som vi sa i første omgang. Det vanskelig å starte her fordi det så skrått. Kunne altså ha vunnet her i fjor i sprintutfordring, men falt på det siste hoppet Kjetil André. I år han inne i en mye mer stabil og fin periode. Og til første passering så har han økt forspranget til Werner Franz. Se på den tiden! Og nydelig sving rundt seilene der, da Kjetil. Stå godt over skiene dine her nå. Lerkinsjås, kryp sammen. Bra Kjetil. Ja, dette gnistrende kjøring av nordmenn. Han har altså økt fra 22 til 48 hundredels sekund. Og klart foran Werner Franz ved inngangen til Hasberg. Bommer litt i inngangen der. Og allikevel 4 tiendels sekund foran. Må få til avslutningen, for den satt hos Werner Franz. Kjetil har vært litt passiv i skråkjøringen på noen treninger og litt i første omgang også. Men ja, så får han litt problemer med å dra seg litt opp, men det gikk vel bra. Han taper nok litt i forhold til Franz her. Vi ser også hastigheten lavere. Men det kan bli ledelse på Kjetil André Aamodt, som lander på 2.10, 2.11, 2.12, 2.13, 2.14, 31. Vi har norsk seier i Kitzbühel. Kjetil André Aamodt tar minst en annen plass. Det kun en nordmann som gjenstår. Kjetil, som har en usett vanlig jevn og fin utforform i år. Han har faktisk beste tid i andre omgang også. Så vidt der foran Werner Franz, ja. Utrolig sterkt av Audun Grønvold også, som har før Lasse har kjørt noe fjerd beste omgangstid. Og så da Lasse, som igjen har et drøyt kvartsekund til gode på Kjetil André Aamodt i gang. Dette vet jo at Lasse at han behersker. Han så kald som noen i alpinsirkuset.
Det var spesielt i mellompartiet da Lasse kjørte så utrolig mye fortere enn de andre i første omgang. Skal vi se her til passering, så han fremdeles 11 foran, har tapt altså et drøyt tiendedels sekund, og så han fremdeles ikke helt ren. Han legger seg på innersi og drar rundt den svingen på ren skjær på innersi, og klarer å unngå å tape noe særlig på det. Nå skal det være sterk. Nå skal det være sterk. Lasse som har vunnet tre utfor renn i år, og til passeringen er 1.49,61 på Kjetil, oi, og 1.48,94. Han har nesten 7/10 sekund foran. Nå skal Lasse passe seg. Han la seg litt inn og bak her i stad. Klarer seg mye bedre nå, men blir dratt langt ned. Og nå opp Lasse Kjus, men avstanden var veldig stor til Kjetil André Aamodt, og vi er vittne til en en ny norsk seier. Vi har dobbelt norsk. Dobbelt norsk og ny norsk sprintseier i Kitzbühel. 2.14,13. Han tappte mye til Kjetil i avslutningen, men det holdt for Lasse Kjus. Det hans fjerde utforseier. Det hans femte verdenscupseier i år. Og han får 100 poeng i forhold til Herman Mayer. Dette starten på Kitzbühel helgen. Det utrolig. Lasse Kjus altså. 1800 sekund foran Kjetil André Aamodt. Han 46 foran Wayne Frans og nesten sekundene foran Bruno Kernen. Audun Grønvold ligger på en femteplass. Vi har Fritz Strobel på sjette og Kenneth Sivertsen på sjuende. Fire nordmenn blant de sju beste i Kitzbühel. Og la oss nyde Lasse Kjus ned her. Hvilken triumf! Og hvilket slag for hjemmenasjonen, som kun har to utøvere inneblant de seks beste på sin hjemmearena. Se denne lista med tre nordmenn blant de fem beste. Og i tillegg Kenneth Sivertsen på en sjuende plass. Det hans beste plassering noensinne. Så følger fjorårsvinner Kyrs, Christian Gedina og Jürg Grünfelder. Helt tatt sveitsene, også en fin opptur. Patrik Järvinen en 12. plass. Fredrik Nyberg en 14. Også svenskene gjør det bedre enn hva de har gjort på mange, mange, mange år i utfor. Jeg vet ikke hvordan vi skal... Vi ser her Lasse, hvordan han kommer rundt Seidland. Og legger seg litt inn og mister yttersiden fullstendig, men redder seg inn med enorm muskelstyrke i lår og rumpe der. Ja, det er bare å innse det, Kjetil. Avslutningen var gnistrende. Du har best tid i annen omgang. Lasse har tredje best. Men mot Lasse Kjus øyeblikket så kjører han opp. Dette var hans sjuende utforseier i karrieren. Og her er utforkøppene. Han leder med 190 poeng på veien i Frans. Vi har fått Kjetil opp på en fin femteplass. Og selvtilliten før VM, den burde være akkurat der den skal være for toppidrettsutøvere. Og vi tror nok at en del østerrikere nå har fått litt å tenke på foran morgendagens Kitzbühel-renn. Her er sammenlagt lista. Lasse Kjus er nå 69 poeng bak Herman Mayer. Han skal kjøre slalom her, det skal ikke Mayer. Han skal delta i kombinasjonen, der han vanligvis bedre enn Mayer. Og i øyeblikket så han også mye bedre utforform inne enn hva østerrikeren har. Det kan bli store slem, dette her. Det kan det. Det er jo, som du sa i første omgang, 400 poeng som skal deles ut her. Å tro at Lasse vinner slalom på søndag, det er for mye av det gode. Det er for mye av det gode, men sånn som han, sånn flyt som han har utfor nå, og at han skal vinne i morgen, det er absolutt ikke utenkelig, og dermed så har han også lagt grunnlaget for å vinne kombinasjonen. Ja, og hvem er mest omsvermet i målområdet? Jo, selvfølgelig Lasse Kjus. Erik Håker var vel andre mann her i Kitzbühel i 1976, så vant Atle Skårdal sprinten knepent i 1990. Og så får vi den tredje seieren på Lasse Kjus, også det i sprinten, men det er jo i morgen vi har det egentlig han kan renne. Det er da pengepremien er størst, det er det som teller i prestisjesammenheng. Men la oss for all del glede oss over dagens norske suksess her i Kitzbühel med Lasse Kjus på toppen, Kjetil André Aamodt på annen plass, Audun Grønvold på femte og Kenneth Sivertsen på sjuende. Slå den, Oslo.